oppviser Kenneth. Kjører virkelig publikumsvennlig. Og der i starten. Her, det må vel pappa Hermansen der. Ja, så er det Gullfemme som går litt opp i vollen her. Ja, Kenneth Kristian som også ligger bak der og er helt sist nå. Men det var Bjørn Magnussen fra NRK Hønefoss og Hønefoss Industriservice som dro i telt foran Roger Hansen, og så er det Jan Kasa som velger å gjøre alternativen. Og det samme gjør Torstein Sand i Svens Reisek og Kenneth Andersen. Det er Kenneth Kristiansen. Nå ligger jeg så langt bak allikevel, så kan jeg showe litt. Og det gjør den gutten til gang. Men det er altså 811 da. 811 Bjørn Magnussen som har stikket i setet her. Større mester i Nevada. Kristiansen. Vi ser om han får lagt inn denne breisa der da. Ja, han pleier å like sånn opp hvis du virkelig legger han brett, Kenneth Kristiansen. Ja. Ja, det var virkelig tenkt å ta livet av den gamle TV nå. Ja, fytt, fytt, gjerne. Fy flere mål mot øvrig. Men Kristiansen har fortsatt liv i PV-en sin. Ja, men er på vei til å bli hentet igjen med en runde her. Ja, men Bjørn Magnussen, han tok alternativet nå, han. Ja, får ikke håpe det blir noe hindring på en som kommer bak da. Nei, ja. Kenneth Kristiansen ligger her da. Dette går bra. Kenneth Kristiansen. Nydelig gullsponsede Volvo 240. Men det er altså Jan Kasa. Jan Kasa fra Hønefoss som er i føringa. Ja, har jeg. De har... Er vi mål nå? Er det målgang? Ja! Vi gratulerer Jan Kasa, vi. Med den B-finale. Andreplassen gikk der til Svein Torstensen. Tredjeplassen til Roger Hansen.